ringer ambulanse, men de svarer jo ikke. Medisinsk nødtelefon. Hei, vi trenger en ambulanse til Sofienbergparken nå med en gang. Det er en mann som har blitt slått ned i hodet. Og slått bak hodet i asfalten. Er han bevist? Han er bevisst, men han puster så vidt, og han blør veldig. Han blør veldig. Mann slått i hodet. Jeg skal sende ambulanse, men prøve å holde linja, så jeg får litt mer forklaring. Ja. Ligger nede, blør. Ja, han puster, men han er ikke til å snakke til. Ikke kontaktbar? Nei. Puster. Han er slått av noen andre, altså. Ja, ja. Hvor gammel er han omtrent? Han er litt over 30. Eller noen 30. Rundt 30. Er det flere rundt som... Jeg sender ambulanse. Kan du forklare noe mer hvor du så finner her parken? Ja, vi leker plassen på asfalten. Altså ambulanse. Jeg har... En kollega sender ambulanse, men jeg vil gjerne snakke med deg. For det. Ja. Ok. Skal jeg holde linjen fort? Ja, ja. For er det noen som står ved han? Ja, det er folk som hjelper han. Det er folk som hjelper han, ja. Hvem er det som gråter så fælt da? Det er kjæresten han. Ja, ok. Må du trøste henne, eller kan du gå litt unna sånn at jeg... Jeg kan gi telefonen til noen. Er det greit? Ja, det kan du. Ja, sånn at hvis vi vil... Ok. Men du, jeg skriver bare opp telefonnummeret ditt, så kan man ringe deg hvis de har... For da holder du telefonen, sånn at hvis du får problemer med oss, så finner dere der inne. Det kommer nok. Ja, jeg må si at det kommer da, at ambulansen kommer. Og så vet dere, hvis han ikke er bevisstløs, hvis han er bevisstløs, men puster så vidt, så dør han i stabilt svideleie. Hallo? Ja, han ligger i stabilt svideleie. Ja, men så fint da. Da er det noen der som har vært flinke. Ja. Da føler du, når ambulansen er sent, føler du at dere klarer dere da? Ikke ring noe annet sted, det er tilfelle de trenger den mobilen. Ja, jo, hei. Hei.